اللي في اجنب يا ماما ليه؟ Kom till mig.
Kanonfotograf Backen. Absolutt tenner her i dalen, og egentlig så er det dem som har spilt mest og hatt mest pasningsspill, men vi har ventet fortsatt på å få den første sjansen. Dalen har trillet bollen bakover i firen bak, og vinner spillet. Jan-Erik Johnsen tar den med seg fremover, indre løper for dagen, men han har også spilt mye back tidligere når det har vært litt trangere om plassen i midtbaneledet. Der har Stian Haagensen bollen. Han kommet inn fra rekruttlaget for at den vante stopperen Raine Royala har meldt forfall. Jeg får beskjed her om at introen har ikke kommet, for vi har vært uten lyd, så vi skal ta lagoppstillinga etter hvert til begge lagene på nytt. Jeg har ikke numrene på Hammerfest-spillerne, så den lagoppstillinga som jeg har fått, det er det helt feil nummer på, så vi får komme tilbake etter hvert og få kalle spillere som spiller på de ulike posisjonene hos Hammerfest. Nå har vi fått corner til hjemmelaget, og det er Daniel Reginiussen som går ut til å ta corneren. Han har en presis fot og en veldig god server på dødballer og hjørnespark. Dalen har en oppstilling, stiller opp nokså tett innenfor femmeteren. Der avklarer Hammerfest. Daniel slår innlegget på nytt igjen. Og bollen går ut over dørlinja. Det er Marius Ernstsen som var på bakerste stang og ikke helt nådde frem med tåa. Akkurat nå ser vi at spillende trener Tom Helge Thomassen, han står på sidelinja og dirigerer, og det er vel egentlig et signal om det at Dalen kanskje ikke helt tar det her Hammerfest-laget på dypeste alvor når han har valgt å sette seg selv på linja. Det er en god del forfall og en del endringer på Dalalaget i forhold til det mannskapet de startet mot i forrige hjemmekamp mot Indrefjord, som ble regnet som en toppkamp. Men de spillere hos Dalen som nå får muligheten, de har jo en god mulighet til å vise seg frem og få vise at de er verdig mer spilletid fremover. Så jeg regner med det at de kommer til oss å gi hjerne. Der er en Erik Sande Nilsen som hadde bollen, trillet den over til Joakim Fossmo, som har en perfekt backhandpasning på diagonalen. Det var et litt for dårlig mottak på Øyvind Digre Sandvik, så han klarte ikke helt å ta vare på diagonalpasninga. Det er utspill fra Hammerfest sin keeper, som ut fra papirene heter Sondre Andreassen. Nå har de røde lagt et lite press på
på Hammerfest og fått flyttet spillet opp på banehalvdelen til HFK. Så får vi se om de klarer oss å finne åpningene. Foreløpig har Hammerfest vært aggressiv og nokså tett. Marius Ernstsen som vendte opp og fikk en ny corner. Og da regner jeg med at det er sikkert Daniel Reginiussen som går over for oss å ta den. Vi skal prøve oss å få noen her på utersida til oss og få en liste over spillerne med numrene, at vi får numrene til å stemme. For hvis ikke har ikke jeg god nok kunnskap om de Hammerfest-spillerne til at jeg kjenner alle sammen. Så at vi får navn og nummer som passer. Og det var to ganger i stolpen, og det var meget nære på scoring til hjemmelaget. Og bollen kommer inn igjen, men nå har keeper god kontroll. Det var marginer fra at Dalen gikk opp i ledelsen på dødball. Det var en god defensiv jobb av Sten Arne Mannsverk. Et returløp hvor han løp opp bollen nå. Og Dalen har igjen overtatt bollen oppe og i ferd med oss og begynner oss å trille og spille ut vennespillet fint igjen. Det er litt for lite bevegelse på topp. Men Joakim flytter over og går opp i leddet overfor og utfordrer. Men han blir stoppet av en Hammerfest-spiller, men Nergård, som dømmer kampen, sier at han blir tatt på ulovlig måte, og dermed så er det igjen Daniel Reginiussen som står bak en dødball. Hvis vi kjenner Daniel rett, så blir det en direkte avslutning. Det er en ca. 30 meter. Der gikk keeperen ut, og det var relativt stygt der, sånn Marius Ernstsen som venter på at bollen skal komme ned og legger i vei på skudd, mens keeperen kommer forbi og får sparket hans midt i leggen. Men det ser ut som Andreasen i Hammerfest-målet har grei kontroll. Vi har spilt i ca. 12 minutter, og det er fortsatt 0-0. Dalen har hatt en stor mulighet etter corner, hvor den først gikk i tverliggeren, og deretter neste returen blir satt i stanga. Men fortsatt 0-0. Dommeren velger også ikke dømme. Dårlig mottak av Medli. Hammerfest trekker ut på kant, men går seg fast i Erik Sande på venstrebacken til Dalen. Erik Sande Kristoffersen er vel av trenerne fremhevet som en av de mest positive tilvekstene i årets lag. Han kom fra Søreglimt, men har en fortid i Bull. Men opprinnelig så er han Vadsø-gutt og har hatt en sånn litt anonym tilværelse på rekruttlaget til Bull før det ble Søreglimt. Og nå og derfor et helt korrekt idømt frispark av dommeren. Det ser ut som at det er Marius Kivijärvi som henter bollen og gjør seg klar til oss og sannsynligvis til oss og kommer på skudd. Göran Majala i målet til Dalen er jo egentlig hadde pensjonert seg som keeper, men er blitt hentet inn i år på grunn av at
de andre keeperne er veldig unge til Dalen. Og det var først en avslutning som ble blokkert, og deretter så fyrte Hammerfest av fra 25 meter uten at det var såpass nært mål at det var noen som fikk hjertefeil av den grunn. Dalen har spilt 8 kamper. Mener vi at det, mener at de har spilt 8 kamper. Vi skal sjekke litt grann på Dalen har spilt 7 kamper. Dette er den 8. kampen, og de har nesten full pott på de 7 kampene de har spilt. De har en uavgjort i Honningsvåg mot en av de andre opprykksfavorittene. Honningsvåg-kampen avga de 2 poeng, og det er de 2 eneste poengene de har avgitt så langt i år. De har hadde en par vanskelige bortekamper også. De har vært i Kautokeino og kommet godt fra det der. Og de slo Norill som, i Vadsø, som nå leder serien, men med litt flere kamper enn Dalen. Hammerfest har spilt 8 kamper og har egentlig fått det litt tøft mot de beste lagene, men plukket bra med poeng mot lagene på den nedre halvdelen og står med 9 poeng. Der Marius Ernstsen igjen vant, mistet bollen først, men veldig god jobbing etterpå. Han sto 100% på etterpå og vant bollen og tok av en av Hammerfest-spillerne som måtte ty til ulovlige midler. Igjen så er det Daniel Reginiussen som går bort og legger bollen til rette. Svinger den inn der. Og nesten en avslutning fra Erik Sande Kristoffersen. Daniel Reginiussen igjen med et skudd. La seg litt langt bak på skudd. Føk langt over mål. Og fortsatt så står vi med de 2 stangskuddene som gode målsjanser for Dalen. Men spillet har vært noe nesten konstant de siste minuttene oppe på banehalvdelen til Hammerfest. Laget til Hammerfest er ungt. Det er 3-4 spillere som ikke holder junioralder, som henter ned fra A-lagstroppen. Ellers er det stort sett juniorer, men litt uheldig så har fotballkretsen satt opp juniorkamp mot Alta, så veldig mange juniorer er blitt hjemme, så man har måttet fordelt spillerne man har på det her, både på juniorlaget og det laget som er her oppe. Så litt tynnere tropp enn det de normalt har. Marius Kivjær med nummer 32 jager godt på topp. Får bollen tilbake her, men Stian Haagensen rydder opp og spiller rutinert bollen utover sidelinja. Der kommer Hammerfest seg løs på 16-meteren og skuddet høyt over mål. Det er slippløs på såpass grei distanse at er det ikke bedre press, så kan det fort bli en målsjanse av det.
tabellen er veldig grei i fjerde divisjon. Honningsvåg leder med 22 poeng, spilt 8 kamper. Norild har 21 poeng på 8 kamper. Og så har altså Dalen, som er nummer 3 nå, har 19 poeng. Og med seier her i dag så vil de vel passere Honningsvåg, for at de har relativt mye bedre målforskjell. Det var Sandvik som var på farta og gikk forbi to spillere. Og et helt greit skudd, men det var altfor lite trøkk i det. Det ble ikke farlig av det. Men her spiller de litt tilbake, så ballen utover sidelinja. Teknikeren min er her og prøver å se om han får lyd. Det var ikke lyd i starten av kampen, men vi tror at vi er på lufta, så vi får bare kommentere som om vi er det. Så. Sandvik vender bollen tilbake. Joakim Medli, Jan-Erik Jonsen. Litt for lite balltempo i øyeblikket. Vi ser det at Hammerfest, som har falt ned i en 4-5-1-formasjon, står godt i defensive posisjoner. Det er ikke så veldig mye rom å spille, så det er kun en oppskrift her for å spille dem ut. Og det er høyere bevegelse, mer presisjon og mer fart på ballen. Det blir å stå mye fotball nå, og stå og spille fotball, og det blir dårlig angrepsspill for hjemmelaget. Og der ser vi også en sånn typisk situasjon hvor presisjonen er for dårlig. Rytmen blir alt for dårlig. Medli, det var igjen en litt upresis pasning fremover. Sklir ballen over mot 16-meteren og skyter rett på Gøran Maila, som gir en liten retur, men fanger den igjen. Rutinerte Maila kom veldig bra ut i feltet der, så hun gjorde målet lite. Så det er en mer urutinert keeper hadde nok blitt stående mer inne på streken der, og da hadde det fort kunne blitt mye farligere. Nå har jeg fått med sidekommentator her, sånn Geir Roger Bakken, tidligere storspiller på Dalen. Så hva er din vurdering etter de første minutter? Nei, vurderingen så langt er at hjemmelaget fremstår nok så mye tommere enn i forrige kamp vi streamet her fra Dalen. Den første halvtimen her forrige gang var noe av det bedre vi har sett av det her laget. Men den er litt tommere i dag. Det er vi nok helt enige om, men det er klart at sånn blir det. Det her er relativt store utskiftninger i mannskapet. Veldig viktige spillere er ikke inne på banen nå, som Tom Helge Thomasen og Jørgen Masvik, og for så vidt også Sverre Nilsen, som har vært viktig andre spiller. Dette var et nytt droid av Sander Kristoffersen, og han var nesten gjennom. Godt press av Fosmo på, helt ute på kanten. Fosmo er jo en spiller som enhver treners drøm. Han har en enorm vilje og holdning til alt han driver med. Trener mye på egen hand og er superkonsentrert når det er kamp, og det er aldri noe slurv eller tull med han, så han er en bauta bak, men stoppemakeren hans, han Rainer Ojala, er ikke med i dag, og Stian Haagensen er kommet inn og har for så vidt klart seg bra så langt, så ja, helt enig der.
Fosmo er jo heller, han er jo ikke bare en type som er god på banen, men han er jo absolutt et forbilde utenfor banen. Han er den som stiller opp når det er behov for noe. Og veldig pen oppførsel, en fin type. Ja, Geir Roger, TIL-avisen som kom ut nettopp hadde fokus på Hammerfest og litt hva som har skjedd der borte, men i alt det negative kanskje som er kommet frem i det siste, så er det vel egentlig veldig positivt at de har tre lag på høyt nivå i juniorlag og fjerde divisjonslag og tredje divisjonslag. Ja, det er klart, det er absolutt positivt, men jeg skjønner godt skepsisen til dem i Hammerfest som det å klare å samle seg om et lag som ikke skal ha noe aldersbestemt aktivitet, som kun skal være et rent satsningslag. Det er veldig vanskelig for klubbene rundt å klare å enes og få det her til å bli bra. Med mye penger inn i bildet, sånne ting. Jeg leste en kommentar av en av sportsjournalistene i Finnmark Dagblad her i Lunga. Lunga. Var, som lurte på om ikke det var på tide å legge ned. Så den er jo litt drastisk der, men når det begynner å bli snakk om trenerlønninger på mellom en halv og en million i Finnmarksfotballen, så kan man jo spørre seg om det er veien å gå. Ja, det er vel egentlig sånn det at har man råd til det, så er det en mulighet, men Hammerfest tapte mye av egenkapitalen sin i løpet av fjoråret, og hadde vel egentlig ikke råd til det. Men vi ser jo det at det er nydelig spill, og det var egentlig en dårlig touch av han Marius Ernstsen som gjorde at han ikke kom på blankål. Der, Marius, må du fyre med en gang du har muligheten. Du er jo på 11-12 meter. Det er jo ingen grunn til at du skal ta av en ny spiller før du avslutter. Han prøver et par touch for mye der. Så. Vi snakker jo litt grann om typiske goalgetter, altså, og det er jo veldig vanskelig å skape og Hammerfest som har gjort en fantastisk jobb på aldersbestemt fotball i Hammerfest-fotballen. Og mange av de spillere her er jo et produkt av det. Har vel heller ikke klart å få fram den typiske goalgetteren. Jeg skjønte sånn at de har hatt et veldig godt guttelag i Hammerfest i fjor, som er nå på tur å vokse frem. Har jeg rett i det? Ja, det var en ny stor mulighet. Det var Marius Ernstsen som fikk et innlegg fra venstre sida som han hedde mot den sida som innlegget kommer fra, men det blir redda inne på streken av en Hammerfest-spiller. Nå er trykket såpass stort at vi forventer egentlig at det kommer en scoring nå til hjemmelaget. Daniel Reginiussen, presis server. Vi ser det at Dalen stiller opp. De kjører sikkert Joakim Fossmo opp. Han er en slugger inn i feltet. Men denne gangen så var det for dårlig serv av Daniel. Det var helt uvanlig til han Daniel å være. Sjelden dårlig corner til Daniel å være. Ja, litt tilbake til Hammerfest-fotballen og dem som er ute på her. Det jobbes jo veldig godt med talentutviklingen i Hammerfest, og vært gjort over veldig mange år. Men vi venter egentlig på at den helt store spilleren skal få gjennombruddet. Kanskje ikke bare på Hammerfest, men også på å ta steget kanskje til en toppklubb eller... Det er litt grann rart at ikke det skjer. De har spillere som er aktuelle for aldersbestemte landslag, men det blir liksom aldri noe mer. Det stopper der. Fossmo rødde opp igjen. Vi ser det at en av Dahls sine store talenter, og kanskje en av de store talentene i Alta-fotballen, jobbe godt og slite på topp. Stenarne Mannsverk, han er 16 år og
har i år spilt alle kampene på A-laget. Han og en megasjanse til Hammerfest som de setter like utenfor stanga. Hvis den hadde gått på innersida, så hadde det stått 1-0 til Hammerfest. Det var en litt for dårlig avslutning. Det spørs om Majal hadde klart å ta den. Det så ut som han sto på feil fot der, så der hadde det vært 1-0 til hvis den hadde vært plassert på innersida av stengen. Vi snakket litt grann om Sten Arne Mannsverk. Han midtspiss i dag. Han spilte litt kant midtspiss i dag. Han skårer mye mål, men han er ikke noe typisk goalgetter. Han er litt for fiks i periodene og ikke klinisk i avslutninga. Nei, han er nok også litt for glad i å holde på ball. Men det der, det kan han plukke av seg, så han har absolutt potensial. Vet ikke, han er toppskårer på Dalen i hvert fall. Han er toppskårer i divisjonen, det vet jeg ikke. Han er toppskårer på Dalen med 9 mål, men han er ikke toppskårer i divisjonen. Toppskåren i divisjonen, han kommer fra Hammerfest, men spiller på Indrefjord, og hvis ikke jeg tar helt feil, så er han lillebror til en tidligere Alta-spiller. Og mens vi gjør en leit i papirene, så kan vi få eventuelle nye seere si at nå har passert 30 spilte minutt, og stillingen er fremdeles 0-0 her på Sparebank 1 stadion gress. Ja, vi har funnet papirene her sånn. Toppskåren har 14 mål, og han heter Patrick Josefsen, og er vel lillebroren til en Josefsen som spilte på A-laget til Alta for en par sesonger, og var også spilte aldersbestemt landslagsfotball for Norge. Børge Josefsen. Så det er toppskåren, så Hammerfest har faktisk toppskåren i divisjonen, men han spiller på Indrefjord. Indrefjord var for så vidt også en opprykksfavoritt, men har kanskje meldt seg litt ut av opprykkskampen etter å ha tapt 3 kamper på rad. Ja, og det de visste her. Nå mangler de riktig nok de 2 av de beste når de var her i Tverdland for 14 dager siden, men det de visste her var ikke overbevisende. Ja, de mangler blant annet toppskåreren, han Josefsen, og så det er klart at det kunne ha vært, men det var vel egentlig klasseforskjell, divisjonsforskjell, ja. på det, de lagene definitivt. Her oppe. Noril spilte borte mot Raspotten forrige helg, og slo Raspotten bare 1-0, og ifølge folk som så den kampen, da riktig nok ihuga Raspotten supporter Jan-Martin Rishaug, så burde Raspotten hatt i hvert fall 1 poeng, kanskje 3. Ja, det viser det at selv de her topplagene er nødt til å ta alle på alvor. Og det her er jo en sånn typisk kamp hvor Dalen lett kan falle i fella, at de tror at det skal gå av seg selv. Det vi vet fra det her laget tidligere, Hammerfest Tifstein-laget, så da de møtte et annet topplag, Honningsvåg, så gikk det faktisk 80 minutter før Honningsvåg klarte oss å avgjøre kampen. Og stillingen ble vel 3 eller 4-0, men skåringen kom helt på slutten. Der er det innkast, og det er også en ung gutt som er... som tar innkast, Bjørn Kristoffer Kristensen, nummer 25. Han har ikke spilt aldersbestemt fotball, men kommet med Dalen i fjor og kom inn på spilte en del kamper i fjor, og i år så er han en sånn spiller som er nummer 13, 14, 15 i rangeringen hos Dalen. Men for øvrig søskenebarn til Stein Arne Mannsverk.
Det er jo en familie med mange fotballtalenter, blant annet... Ny kjempesjanse til Hammerfest. Forsvarsspillet til Dalen nå er ikke helt topp. Her er det dårlig press på ballfører, og det virker egentlig som at Hammerfest har fått et grep på midtbanen. Vi mangler han Mats Jørgen på Tverdalen i sin defensiv ankerposisjon på midtbanen, som utrolig mange dueller. Og det er klart at det merkes i leddet bak i dag. Jeg vil tro det at det merkes at det er såpass store utskiftninger. Vi ser at det er litt dårlig rytme, så det er ikke bare det at de ikke er gode nok, de spillere som er kommet inn på, men det er nok også det at de ikke er like samspilt, og det glir ikke like lett. Klart, Tom Helge har jo spillet også med en voldsom rutine når han spiller, god å fordele ball, holde og ta roen i laget. Vi ser Tverdalen sin oppmann Kåre Bjørnstad for dagens anledning med rallar hatt her i sikkerhetssonen. Ja, og det apparatet rundt er utrolig viktig, og ikke minst hvis man skulle klare å lykkes med å rykke opp, så det å bygge et godt støtteapparat og trene på det i en divisjon under, det er veldig viktig. Det er nesten litt for sent å begynne med det hvis man skulle klare å rykke opp. Ja, om det skulle bli et eventuelt opprykk, så må man være klar egentlig på forhånd. Det er for sent å begynne i januar og stable på beina et apparat til å stille i tredje divisjon. Men det vi ser ut på her er ikke tredje divisjonstakt. Det er fjerde divisjonstakt, og ikke noe mer enn det. Nå glir det veldig dårlig. Det er dårlig rytme i spillet, det er dårlig presisjon, og det virker nesten sånn på meg også som at det er for dårlig intensitet og innsats. Og skulle Hammerfest lykkes, og at de får scoring på en av de sjansene de har, så kommer det til å bli enda verre for Dalen å komme tilbake. De sliter her sånn og lager unødvendig frispark, og man skal være litt forsiktig med det og gjøre det mye, for da blir det fort gule kort av det. Klart, skulle man komme i en situasjon hvor Hammerfest får det første målet og låser litt av, så er det ikke sikkert at hjemmelaget drar herfra med 3 poeng. Ja, Fossmo rydder opp der sånn, han er sterk, og det er ikke bare å komme rundt han i noen skjermer av, så jeg fikk ikke hjertet i halsen der. Det er ingenting som tyder på at Hammerfest er et lag som ikke er vant til å spille på gress, og Tverdalen er det. Kanskje er det på at hjemmelaget har et såpass lavt tempo i spillet. Ja, her er to problemer. Det er tempo, og så er det presisjon. Presisjon hos Dalen er for dårlig akkurat i øyeblikket. Det blir for mye. Der er det en glimrende førsteforsvarer jobb av han Joakim Medli, men han vinner ikke bollen helt likevel. Men måten som han støter frem på er veldig bra. Vending av Jan-Erik. Og da får han selvfølgelig også frispark, og det skal han ha. Veldig bra, Jan-Erik. Der kommer du godt imot, og viktig at man er først på de der bollene. At du ikke taper dem i oppspillet. Foss må ta med seg bollen opp, skape litt overtall i midtbaneleddet. Igjen så klarer vi ikke å levere bollen sikkert fra oss. Spille opp. Litt for fiks igjen. Vi mangler litt rytme. Nå kan det fort komme til å bre seg en frustrasjon over at vi er stange og stange og prøve uten å helt få det til å stemme. Så
Her er bare en ting, vi må vende spillet mer og raskere. Vi ser det litt dårlig fart på bollen. Spillerne ville for øvrig ha vanning av banen for oss, så at det skulle gli litt bedre. Og det er veldig ofte på tørre gressbaner, så blir det hakket det litt. Joakim Medli, viktig spiller for Dalen, fant rommet nå. Og prøver også å trene gjennom inne sentralt, men du skal være litt grann Barcelona for å klare det. Og i øyeblikket så har de, ja, de har klart det en par ganger, men det blir for få tilfeller. Det er mer som Liverpool-taktet for øyeblikket. Ja, vi må vel si det at men det er ikke fullt så dårlig at vi kan si at det er Liverpool. For øvrig så kan vi nevne det at det er brukbart med tilskuere. Det er litt glissent i begynnelsen, men det har kommet bra. Så her er antagelig en 50 stykker rundt banen. Blant annet en ikke ubetydelig langrennsløper navn Finn Hågen Krog har vi på linja her. Og ja, han er jo en bra fotballspiller, og han har jo vært innpå i tredje divisjonssammenheng for 2 år siden her, sånn, så han var senest på trening med rekruttlaget like over påske, så han holder helt greit nivå, så hadde han ikke vært langrennsløper, så hadde han garantert vært utpå her og bidratt. Det er vel ikke mer enn 2 år siden han var innpå i tredje divisjon. Nei. Han fikk en omgang på kant. Der burde det ha vært scoring. Det var høyrebacken Bjørn Kristoffer Kristensen som kom opp og fikk lagt den foran mål og var egentlig veldig nært på skåret, men han er litt for sen å komme seg hjem igjen. Altså, du må ikke bli liggende oppe og hvile på løybærene, selv om du har vært med og skapt et bra angrep. Men det er bra takt av en høyreback, at du er kommer deg helt frem og kommer i posisjon til å skåre mål. Bra nedtak av Digre Sandvik, men det blir valget han gjør i ettertid, det blir helt feil. Helt feil avlevering der, ja. Har vi spilt lenge nå, Geir Roger? Nå har vi nok nesten spilt i 45 minutter, skal vi se, nå ramler klokka ut her. 45 minutter og vi er på 42 og et halvt minutt siden. Det skal ikke være så veldig mye å legge til for i denne omgangen. Spillet har gått nok så jant. Jan Reginius mister fotfest. Ja, Marius Kivjärvi. Och jag menar att det är Marius Kivjärvi som är nummer 32. Han har strømper av forskjellig farge ut på der, sånn, ja. Men ifølge oversikten skal det være Marius Skriver. Han har antagelig hatt litt problem med utstyrsvalget. To forskjellige farger på strømpen. Ja, det er en del så vet han at han skal være på TV-en, sånn at han skal være lett gjenkjennelig. Det skiller seg litt ut. Marius var jo renka som en av de store talentene i kretsen, og var på kretslag og var egentlig vurdert litt av forbundet også for nasjonale oppgaver, men har vel egentlig stagnert litt. Ser det ut som alle bollene var borte. Da kommer det en ny fra banken. Nei, jeg vil tro at Tom Helge og Magne absolutt har noe å rette på i pausen når han kommer inn i lag med gutta. Meget bra jobb av Øyvind Digre Sandvik der, sånn. Han er
en av de få foran der som er nok aggressiv på gjenvinningen. Det var meget bra gjort, og det var nesten at det ble en sjanse av. Hammerfest får skille boll. Og så kommer en lang avklaring, og nå må vi vel ha en ny boll, for det... Hvor er det en boll til over vei? Ja, Nabben han blir... Han kan trene mye der borte, for han har mange boller nå. Men der har han tydeligvis hentet en av dem som ble sparket dit forrige gang. Stian Hågensen drifter oppover i driv her, slipper bollen. Jan... Og høyrebacken Bjørn Kristoffer, han vinner et hjørnespark der, men det var tendenser der til å spille fri kanten. Eller backen, men han var jo i kantposisjon. Høyt over ifra Øyvind Digres Arnvik. Han er på Klossholm. Ja, så det er sånn. Du skal i hvert fall ikke avslutte. Nå kan du ikke garantere at det var ment som en avslutning, eller om det var bare det at det var såpass... Og da var det en ny avklaring og løftes frem i retning av Kivjärvi. Der var det litt kommunikasjonssvikt mellom keeper og forsvarsspiller, og det kunne ha blitt skummelt. Da har dommeren sagt at vi har spilt i 45 minutter, og det er 0-0. En omgang hvor Dalarna hadde de klart største sjansene med to... stangskudd eller ei heading i tverrliggeren og et skudd i stolpen. Etter hvert så kom Hammerfest mer med. De hadde et par tre gode muligheter. Og lagene går nå inn i garderoben, forsvinner inn spillertunnelen og... Vil tro det at Magne Medli og Tom Helge Thomassen har noen fornuftige ord å si, og det kan kanskje se ut som at Tom Helge er litt grann i oppvarming, og kanskje skal han inn for å prøve å styre kampen. Fredrik Arnesen, som også er på linja i dag, har vært lenge skadet, er på vei tilbake. Tuller også med bollen ute, og kanskje en spiller som kommer inn i andre omgang. Han er jo en tidligere målskårer for Dalen, og kanskje trenger vi det, en som går rett på kassa. Hammerfest har overrasket meg positivt. De har hatt god struktur. Det er brukbare ferdigheter på spillerne, og Det er ikke langt unna at de faktisk kunne ha tatt ledelsen her. Nei, her kunne ha bikket begge veier. De kanskje Tverland har hatt mesteparten av det som har vært en sjans. Så, Kanskje vi skal ta oss en kaffe, Geir Roger, og så... Det skal vi gjøre, hadde vi enda halv vafla, så hadde det ikke vært farlig. Kvile snakket høye litt grann til vi starter... på han igjen, dommerne er klar. Vi tar en liten pause herifra, kommer tilbake når dommerne er klar til å blåse for avspark. Kommer opp ifra kameramannen her ute. Da er vi på, da er det ikke, det kan ikke være lenge før dommerne også kommer ut. Dalen har vært ute allerede i en par minutter her ute og holdt på med bollen. Og
Jeg antydet i sted at det var på tide med et bytte hvor sjefen selv setter seg inn på han, Tom Helge, men jeg ser det at han går nå fortsatt med pubskoene her ute, så det, jeg tror ikke at han skal i hvert fall ikke inn med en gang. Så nei, han hopp, men jeg så han hadde leggskinnene i handen i sted. Ok. Så da, det er vel kanskje det bytte som er, og så tror jeg at Fredrik Arnesen får spilletid på topp etter hvert. Kanskje ikke med en gang nå, med en gang fra start av, men han kommer nok inn på. Han er en type som kan komme til oss og score mål i denne kampen hvis jeg skal tippe. Så må vi klare oss å involvere Stein Arne litt mer. Han kan ikke stoppe på 9 mål i denne kampen. Han må få seg en scoring. Og skal han få seg en scoring, så er vi nødt til å komme til mye mer legg og ha litt mer bevegelse foran og spille opp på spillere og trykke etter. Han er bra å møte på nærmeste stang på innleggene. Han er ikke den store hodespilleren, men han er smart i bevegelsene foran, så jeg tror det at kommer vi til flere legg, så er han en mulig målskårer. Hvis jeg skal tippe også, så ser jeg jo også Joakim Fossmo som en skårer. Jeg tror det var han som hadde headinga i tverlingen etter den corneren. Han er skummel på dødball for Hammerfest. Nå er Hammerfest på vei ut sammen med Nergård, dommer fra Troms, som er en av dem som Finnmark Dommer fotballkrets håper å kunne bygge opp til å bli en divisjonsdommer etter hvert. Han har dømt mye fjerde divisjon i Troms. Han fikk vel sin debut i tredje divisjon i forrige helgtur, når Hammerfest hadde Skarp på besøk, og jeg tror han klarte seg veldig bra. Der er han klar til å sette i gang. Sten Arne Mannsverk og Reginiusen klar til å ta avspark, og det ser ikke ut som at det er noen endringer på dalen, og det ser det faktisk ikke ut som at det er på Hammerfest heller. Da starter vi klokka for nye 45 minutter her på Sparebank 1 Stadion Gress. Kiwi er vi fremdeles med forskjellige farger på strømpa, så vi skal se hva man er. Ja, han er jo en av dem som vi kan navne på de her Hammerfest-spillere. Har du nok oversikt hvem det er som er kaptein på Hammerfest, Geir Roger? Nei. Ikke det. Den innleggen med fiks har vært litt mangelfull. Ja. Der Medli holder på bollen, spiller ut Daniel Reginiusen, får hjørnespark, og nå Daniel, må vi ha en bedre serve enn vi hadde i sted. Han overlater den til Marius Ernst og trekker inn selv. Ja, det gjør han, og og vi ser det at Dalen stiller opp i feltet. Fossmo er der med, ja, det er en ny dårlig serve på nærmeste stang. Bålen slås på nytt inn. Hammerfest avklarer. Reginiusen skyter, men hvis vi kan kalle det for et skudd, det var kanskje nesten en avklaring andre veien. Så ser vi at en av de talentene som jeg hadde veldig store forhåpninger til er kommet her og stilt seg at med innbyttebenken. Han Thomas Christensen, for øvrig broren til han Bjørn Kristoffer, som spiller høyreback. Han var meget god som guttespiller, men kom i trafikkulykke med mopeden sin og ble skadet av kneet nok så mye, og det viste seg det at korsbandet var røkket, og ikke bare det ene fremre korsbandet, men også det bakre var gått. Så han har vært gjennom operasjon, og
jeg ser at nå har han kastet krykkene, så nå står han her på yttersiden og følger med. Jeg trodde det var noe rekt. Ja, ikke, det er nok lenge siden at han har vært talent, men han er i hvert fall her og dekker kampen for Altaposten, og han har kameraet med seg, han Magne. Dalen hadde et bra angrep hvor de kom ned til linja, la innlegg, men løpet på nærmeste stang nådde ikke helt frem, og keeperen tok den. Joakim Medli vender godt her sånn, hold på bollen. Vi har litt problemer, klarer å spille Jan-Erik rett vent opp, Erik Sande Kristoffersen kommer, spiller inn til Daniel, men det blir litt upresist. Han vinner bollen tilbake, kommer rundt og får hjørnespark. Ja, det er Marius, bra jobb av Erik Sande. Marius Ernsten ut for oss å ta det. Jeg skjønner ikke hvorfor de har vraket Daniel Reginiusen. Kanskje fordi at de vil ha den slådd med innoverskru. Med Daniel sin venstre fot så hadde det ville blitt utoverskru. Ja! Der kom skåringa. Det ser ut som det var Erik Sande Kristoffersen som var sist på bollen etter heading av... var det Jan-Erik som hedda den inn? Mot Erik Sande som bare kippet den videre og i målet. 1-0 til Dalen. Vi har spilt i relativt kort tid her. 3 minutter, tror jeg. Geir Roger sier at det er ikke... Det var en Erik Sande. Ja, jeg får bekreftet at... Vi har spilt i cirka 4 minutter av andre omgang. Hjemmelaget går opp til 1-0. Spill nummer 21, Erik Sande Kristoffersen. Det ser ut som at det har gitt litt grann energiutløsning til hjemmelaget, og det var med en gang litt mer fart i fotene og litt grann press. Og, kanskje blir det litt lavere skuldre vi får se ut på. Og, der ble det innkast til Hammerfest. Prøvde å spille oss gjennom i veldig trangt område i stedet for å vende bollen tilbake. Sånn som Hammerfest gjør nå. Kaptein tar den, spiller den videre. Spiller opp venstrebacken som klatrer opp i rommet. Men når bollen kommer til kanten og det, så blir det stopp på bevegelsene og litt for trangt spill, og dermed så stopper det opp for Hammerfest. Dalen overtar. Bjørn Kristoffer har bollen, kastet tilbake til Fossmo, som vender bollen innover. Vender spillet, bruker keeperen bak. Kommer langt ut. Daniel Reginiusen utfordrer og skyter, og keeperen gir retur, men ikke nok til at Sten Arne klarer å komme først på den. Men det er veldig bra jobb av Sten Arne på en mulig retur der. Sånn. Det er sånt som jeg liker å se av andre spillere, at de sjanser på at det kommer en retur. At han Daniel burde ha brukt den. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo å komme rettvent på utfordre rettvent på siste tredelen og så spille gjennom på bevegelse. Der skal Hammerfest ha frispark, og det får de også. Det har egentlig vært en veldig fint spillende kamp. Det har ikke vært nok stygt her, sånn, og det har vært helt greie, rene dueller. Noen frispark har det vært, men en fin kamp. Der skal det være et bytte. Fredrik Arnesen kommer nok inn for hjemmelaget nå.
Ja, och så ser det ut som Tom Helge Thomasen ska in för Jan-Erik Jonsson. Jan-Erik Jonsson är på väg ut. Och Tom Helge går nog in centralt. Och så är den som bytte med Fredrik Arnesen är Øyvind Digre Sandvik. Så det kommer två spelare in här som får pröva sig. Jammelaget två spelbyten. Ut nummer 7 Jan Erik Jonsson och nummer 18 Øyvind Digre Sandvik. In kommer nummer 10 Tom Helge Sætrum Thomassen och nummer 14 Fredrik Arnesen. Fredrik Arnesen har som sagt hade en lite trubbelt försäsong. Han har varit en god del skada och har egentligen bara för relativt kort tid sedan kommit tillbaka i normal träning. Så det är nog väldigt kärkomna spelminut som man får in på. Spännande att se om Tom Helge klarar att uträtta. Om man positivt. Ja. Det kan nog hända att han kommer till att sätta ända lite mer trygghet och formation i systemet. Men där kommer den på efterskudd så laget frispark i en position. Det skal egentlig ikke være veldig farlig, men for det er fra ute på 35 meter. Men den slås inn i feltet, og Maja la ut og hente den trygt og greit. Maja la tror jeg kan også vi kommer til å få se ute på bana etter hvert, og reservekeeper Panu Romsdal kommer inn. Det var tendenser der på spill opp med en touchpassning i bakrommet. Det er lite grann, mangler lite grann på precisionen och på rytmen. Tom Helge glider men klarar att hålla kontrollen, vänder spillet lite för lång tid med bollen för vi gör något med den. Så vi får inte utnyttja vändningen gott nog i rummet. Och där Sten Arne blir tagd nok så kontant der ute etter at han forserer en par spillere. Der er nytt frispark. Han går inn i duellen og dommeren mener at han bruker armene litt for mye og Hammerfest kan løfte bollen frem. Ser treen til Dalen på midten jobber egentlig nok så greit. Bekkene er flinke til å falle også, ikke bare i lengderetningen, men de faller også innover når Hammerfest kommer. Sånn at det er trangt der. Tom Helge overvurderer seg selv litt der og setter fart på bollen. Marius Ernsten med litt skummel dribling bak i forsvaret. Nytt frispark. Hvis jeg skal si noe som jeg synes Dalen kan rette på, som vil gi dem litt mer dynamikk i andre spillet, så er det at treeren i midtbanetreeren, når de har bollen, blir liggende veldig mye på linja, så de klarer ikke å strekke nok og få dybde.
Sten Arne har bollen, spiller utover. Legger den tilbake til Sten Arne for den igjen. Forserer og får hjørnespark. Og nå må det være Daniel som slår hjørnesparket. Ja, og mens vi venter på corneren så kan vi melde om at vi får en melding på øret her om at hovedstyret i Tverland idrettslag har gitt fotballgruppa. Da var det stopp, og det var et godt skudd av Sten Arne Mannsverk som keeperen klarer å slå ut, og faktisk slå den ut sånn at fremadstormende spillere ikke kommer på retur. Spiller ut til venstre. Marius Ernstsen slår inn. Og Sten Arne avslutter, men langt, langt utenfor. Sånn at den går i en dalenspill der. Hammerfest kontra. Farlig. Hillestrøm vinker korrekt for offside. Passningen fra Tom Helge kom nok litt grann for sent. Men du begynte her med at det var kommet inn en melding, og så ble det en stor sjanse, og vi fikk ikke vite noe mer. Nei, det sies her i bakgrunnen at hovedstyret i Tverland Nideslag har hatt møte nå mens kampen har pågått, og de har gitt fotballgruppa tillatelse til å starte jobben med å forberede omlegging fra gress til kunstgress på stadion vi står på. Men det er jo en, for så vidt en gledelig nyhet, men det er jo litt vemodig også skulle miste naturgresset. Fotball er jo best på naturgress, er det ikke det? Selvfølgelig, men vi må se hvor vi bor. Vi må se hva klima vi har, hva en gressbane krever av både økonomiske og menneskelige ressurser, og så videre. I år er vi jo i gang veldig tidlig med spill på denne banen, men det har jo vært år hvor vi ikke har vært i gang for 1. august. Ja, nesten ikke. Så sesongen blir veldig kort på gress, og det er klart at bruksfrekvensen blir mye, mye større. Og vi ser jo det at fotball-VM i dag, riktig nok for damer, går bare på kunstgress, og det ser ut som at de er vel fornøyd med det. Ja, og det tror jeg, altså det spilles toppfotball i Kristiansand på kunstgress, og da skal vi kunne gjøre det i Alta. Kanskje ikke toppfotball, men fotball i hvert fall. Nei. Mens de med et hjemmelag triller boll her, så kan vi jo si det at de aldersbestemte spillerne, de vil ikke nødvendigvis på gress hvis de får vel. Hvis det er god gressbane, så velger de nok det, men som stort sett så vil de helst spille på en slett naturgressbane. Nei, kunstgressbane. Ja. Aldersbestemte spillere i dag er jo stort sett ikke vant til. Du ser jo at det er jo nesten, seniorspillere er jo nesten heller ikke vant til å spille på naturgress, for nå er det jo stort sett kunstgressbaner som er igjen. Jeg mener nå sist når Tverland spilte i 3. divisjon, så var vi vel den eneste som spilte på naturgress. Ja. Nydelig vending av Thomassen, men han er ikke helt i balanse, så han går i bakken i stedet for å få med seg bollen. Hammerfest må jo frem nå, og det tror jeg kan åpne kampen litt grann, mer. Det var i så måte en veldig viktig scoring som kom. Men Dalen må nok trille bollen litt grann hurtigere og vende den litt hurtigere. Der, Fossmo, han blir rasans der, for Hammerfest-spilleren kommer inn med knottene først, og det er en sånn potensiell skadesituasjon, og jeg vil egentlig berømme dommer Nergård for at han plukker opp det gule kortet og sier at den typen taklinger vil vi ikke ha, for at det setter spillerne sin helse i fare. Helt korrekt. Vi
Spiller nummer 6, Henrik Slattvold, som fikk det gule kortet. Ja, hvis den der nummerlista de er riktig. Ja, den skal være rett nå. Ok, ja. Ja. Haagensen har ikke gjort den eneste feil nå. Han har ikke bidratt så enormt mye offensivt, men han har vært solid bak der. Første kampen på lenge at han er inne i fra start av på dalen. Ja, må vi berømme Marius Kivijärvi. Det var en veldig god vending, og så forsøker han å køle bollen opp mot krysset. Den går jo litt på yttersiden av målet og Majala, så han har vel egentlig kontroll. Geir Åge, hvis du overtar litt nå, så får jeg spise litt vaffel og drikke litt grann kaffe. Mjøen får skal skjenke kaffe til Mjøen her, før han tar av. Ja. Men har vi noe tid? Hvor lenge har vi igjen? Eller hvor lenge har vi spilt av andre omgangen? Vi har spilt snart i 19 minutter av andre omgang. For nye seere så er stillingen 1-0 etter scoring av Erik Sande Kristoffersen. Etter cirka 4 minutter av andre omgang. Vi har... Jeg hadde egentlig en relativt jevn første omgang med mye dårlig tempo og dårlig presisjon. Hjemmelaget har kommet betraktelig bedre i gang, vil jeg si, etter pause. Venter vi på et innkast til Hammerfest. Og Melge Thomasen holder godt på ballen. Spiller den på Daniel Reginiusen. Daniel har god fart i foten. Brennhav slår inn. Og Fredrikarn. Daniel Reginiusen slår et greit legg på Fredrik Arnesen, som egentlig får dem litt feil spratt på ballen. Så. Men der har vi... Der er det 2-0. Kjempeangrep, men til slutt så er det Daniel Reginiusen som satt den i kassa etter at han Stein Arne Mannsverk først prøver seg. Vi ser litt der av Tverland sitt angrepsvåpen. Han Daniel Reginiusen kommer med kjempefart langs kanten. Bekken er litt uheldig og klarer ikke å stoppe han der og bli liggende, så han får komme til et legg som gjør at vi er inne i boks. Og 2-0, og da har hjemmelaget kampen der den bør være. Da har vi tygd vaflene ferdig, og det er bare å si det at vaflene slår kvaliteten på spillet, helt selv om det er blitt atskillig mer fart nå i hjemmelaget. Jeg tror at det er blitt såpass mye fart, og det er såpass god kontroll at vi kommer til å få se et keeperbytte nok så raskt her, og jeg tror nok at Majala får drømmen sin oppfylt om å spille litt ute. Han må spille litt spiss. Han trener jo mest ute. Det er bare for å hjelpe laget at han står i mål. Majala er jo foran ikke. Han er jo en av dem som har spilt nok så mange sesonger i Tverland sammenhengende. Ja da, han... Han er vel, var vel aldersbestemt spiller i Alta IF og hadde en pause på en par år før han
kom opp her sånn, men han var jo keeper de første årene, og han var en, ble en, egentlig en meget god keeper også, og så har han spilt ut nå i flere sesonger, men vikariert i mål ved, når det har vært keeperkrise. Det har vært behov for det. Skriv oss av Altos største verktøy, forretninger, og er en solid samarbeidspartner også for fotballgruppa i Tverland Idrettslag, og bidrar økonomisk til at vi klarer å holde aktivitet. Da er det corner igjen, og Geroger, jeg forventer egentlig nå at vi, nå har vi hatt så mange corner at nå skal det være mål, ikke det? Nå ser du at sjefen sier at han skal ta corneren selv, så okay. Får vi se hva som kommer. Vi har Marius Ernsten og Stein Arne i boksen, og ikke noe veldig godt. Men det var et meget godt langskudd, og det var vel Daniel Reginiussen som klemte til med strakrist. Hvis det hadde vært god TV-produksjon, så hadde vi kunnet zoome inn og sett teknikken der. For der var det garantert god teknikk. Vi får reprisen på den, men den har ikke keeperen sjans på hvis den går innenfor. Nei, det var en studie i god teknikk. Strakrist og god balanse, ingen rotasjon på kroppen, og svinge foten godt gjennom. Ser vi at Medius Altapostens utsendt er ute og tramper på plass en lapp som bekken de har med vest drev opp i sted. En flott innsats av journalist Magne Ek. Ja, det er jo Medius Altapostens som streamer denne her kampen, og vi er jo... gjør jo bare en jobb for mediehuset, men det er klart at det har betydning for interessen for fotballen, og at kampene streames, og spesielt når det er lag utenifra og som sitter masse hjemme og ønsker oss å se litt og følge med. Så det er faktisk ny kanonmulighet. Vet ikke hvem som slår legget, men det er Daniel Reginiussen som kaster stupet frem og hedder i bakken og like utenfor stanga. Daniel, det der skal egentlig være scoring. Det der var en sånn Jarle Mjøen-sjanse. Jeg husker vi har et bilde en gang sinne på ungdomshuset. Jarle Mjøen i stupheading. Ja, det var med Bart. Med Bart, ja. Det var i glansdagen. Det var i glansdagen, men fotballen har utviklet seg mye siden den tid, så det var ikke sånn at alt var mye bedre før i tida. Alt var nok mye dårligere før i tida. Sten Arne spiller litt grann enklere. Ikke hele tida satser på gjennombrudd. Slå i støtta og starte og utfordre bakrommet med farta og muligheten du har. Vi ser det at Sten Arne har havnet litt lengre bak på banen, kan det se ut som. Nei, nå trekker han fremover, men han er ute på kant, og det ser ut som det er Fredrik Arnesen som har tatt midtspissrollen. Det trenger ikke også være noe dårlig tegn foran Sten Arne. Nå ser jeg at det er mange av reservene som er i oppvarming, og det er mange av de her yngre spillere våre som vi har jobbet med i noen år som... scoring! To mål skårer Erik Sande Kristoffersen som setter den, men... vi må vel være såpass ærlige og si at det der er noe som ikke skal kunne gå inn, og at det er en keepertabbe. Nå er lufta mer eller mindre gått ut av Hammerfest. De er delvis i oppløsning, og det kan bli mye. Resultatet kan bli stort hvis Dalen fortsetter. Men jeg tror at de kommer til oss å bytte inn mye spillere. I denne divisjonen så er det lov å bytte
både inn og ut, og du har lov å ha 18 spillere på dommerkortet, og det har Dalen nå, så, så her, er det, her blir det spilletid på mange, det er jeg helt sikker på. Og det her keeperbyttet som jeg har snakket om, det kommer nok det også. Joakim Fossmo gjør en liten feil, men han løper den opp igjen og retter opp feilen han gjør. Spiller Tom Helge i medløp. Daniel Venne spiller fri Erik Sande. Reginusen får den igjen. Dårlig touch fra Hammerfest-spilleren gjør det at... men Dalen er lite villig til å vende spillet. Marius Kivjær, vi har en vanskelig jobb foran der. Han får ikke mange gode boller å jobbe med, så det er nok ikke enkelt for han å skape noe. Jeg er jo personlig veldig forundret over at han ikke er A-lagsspiller for Hammerfest, at ikke han er inne i første elveren til, til HFK. Men nå må det jo sies det at jeg har jo ikke sånn daglig sett han Marius i det daglige treningsarbeidet og i kamper, så det er jo på litt dårlig grunnlag at jeg sier det, men han er jo egentlig et talent som burde spille tredje divisjon, ikke fjerde divisjon. Kan du se, Roger, om det er antydninger til noe bytta? Nei, de er enda i oppvarming alle fire. Jeg vet ikke om du nevnte i sted Kammer, men Nils Kristian Utsi, Tor Magne Thomasen, og Panu Romsdal er i oppvarming, ser jeg. Ja. Der er alle er 16 år av og første års seniorspillere av dem du snakket om der, og de har allerede en god del minutt på A-lag, og Dalen har, for første gang i historien, så er det, har vi en rundt 50 spillere på fra 16 år oppover. Kommer en ny scoring inn, men keeperen her gangen så holder han bollen trygt. En flott jobb av Erik Sande Kristoffersen i lag med Reginiusen på kanten. Ja, Roger, 50 spillere fra 15 til noen og 30 år, det er bra det for en sånn liten klubb. Det er kjempebra. Det er, altså for tre år siden så hadde vi ikke mer enn rundt 20 om det samme. Altså, da tenker jeg en seniorspillere. Ja. Neida, det men, og vi ser jo det at det er nok et behov i Alta-fotballen for oss å ha fotball på ulike nivåer, for vi får stadig henvendelser fra spillere som har lyst til å komme og spille bare på rekruttlag og ha et tilbud og spille kamper og trene litt mindre enn det de gjør den som satser på å komme seg inn på A-laget. Hammerfest er jo ikke, de er ikke rundspilt ut på her, men de har litt problemer med å komme frem. Det var et nytt godt legg fra Tom Helge Thomasen, og løpet var bra, men de startet litt for sent, sånn at man klarer ikke å komme foran forsvarsspillere. Da signaliseres det bytte. Jeg ser at Gøran Majala tar med seg vannflaska på vei ut, og da er det nummer 66, Panu Romsdal, som er på vei inn i målet. Han har stått flere kamper tidligere i sesongen, så det er ikke debuten hans, men en 16-åring som kom fra Alta IF i før denne sesongen, og en veldig trivelig og grei gutt som er treningsvillig og
både en god keeper och en brukbar utespiller. Ja, han stod en bra kamp den sista. Han stod hela kampen, den sista kampen inne i Finnmarkshallen. Jag husker kan det vara, men då stod han en god kamp. Då Stian Hågensen och Joakim Fossmo, de är trygg bak där och de triller lite bollen till varandra och lyfter upp där. Tom Helge slurvar lite grann där, så han tränger inte att slå den på en touch när det är så pass trångt. Där ser vi fotdroppen, Reginiusen vänder upp och det är lite för dålig bevägelse från Marius Ernstsen där. Han kommer sig ut av passningsskyggen, så jag frikänner egentligen lite Daniel där att det kan träffa med en passning. För det är nästan omöjligt. Han vänder upp och trackar in på en väldigt fin måte. Ja. Manglar lite grann rytme på det här övergångsspelet som de har på kanten när de dubblar här sån, och jag syns att det går lite för mycket i samma riktning. Det här är en annan sliter på Dalen som nu kommer in. Det är Strifelt, Hans-Erik Strifelt som kommer in, och han bytte med Björn Kristoffer Kristensen. Så Hans-Erik Strifelt kommer in på höjrebacken och Björn Kristoffer Kristensen går ut. Spiller fri Sande som slår ett glimrandslägg och en typisk Sten-Arne-skåring. Möte på närmaste stång, och det sa jag tidigt i kampen att det är en av forsan hans, måten som han beväger sig på i fältet, och där kommer han, och han försvarar toppskåretiteln på Dalen och är nu uppe i 10 seriemål. Därmed så är det 4-0. Och det är väl Frode Johansson som kommer in för Hammerfest. Det är nog någon år sedan Frode har varit i helt toppslag. Men han var en god fotbollsspelare länge på Hammerfest, men man är väl egentligen lite över det topp nu, kan vi väl se. Det ser ut som det är en stund sedan han passade den drakten gott. Ja, det var igen Erik Sand har varit god idag och kommer gott runt på kanten. Ja då. Och jag måste ju berömma det förra målet, det lägget som han lägger där, sån skrudd in lägg, men nu föreslår jag egentligen för lagledelsen att de kan ta ut en spelare som han och låta någon av de unga guttarna få lov att komma in. Han får mycket spilletid och han har visst idag också att han är en mycket viktig spelare och skorat 2 mål. Han har varit absolut en bidragsyter. Och där ja, det är keeper som är kommit in, han är fint ute och säkert, så gör han det säkert och så avklarar. Och det var för så vidt ett angrepp som det var som blev regisserat av Hammerfest sin veteran ut på här. Och dålig passning av Stian Hågensen. Här kommer Daniel Reginius på kanten. Sten Arne med. Ja, riktigt. Sten Arne lägger igen i stött då. Helt riktigt spilt. Kommer lägga. Lägger på nytt igen. Ja, lite för svag heading. Det blir lite för lite tryck i det. Ser nästan ut som att Sten-Arne må lite tillbaka och ja, hämta den. Han kommer med så pass lite kraft in att ja. Och så får han får inte möjligheten att möta den med någon fart heller, så.
Og gjennombrutet Daniel Reginiussen. Og han prøver å kippe den over i lengste. Det var en stor mulighet, og den må vi ta bedre vare på. Der er det mulighet da, å gå lengre frem og så ha en mer kraftig avslutning. Kaptein Kosmo som rødde fint under bak, ta med seg ballen med skart på 30 meter. Slå flott igjen til Reginiussen. Der rette keeperen opp for den tabben han hadde i sted. Alena, Daniel Reginiussen er alene med han, men klarer ikke å så kippe den over eller lure han. Han går for kraft, og keeperen kommer ut i litt sånn Schmeichel-stil og redder. Kjempejobb av Fosmo som vinner ballen på bak midtsirkelen og tar det med seg helt. Da kommer akkurat det byttet som jeg sa. Erik Sander Kristoffen går ut, og ung gutt Tor Magne Thomassen kommer inn. Sten Arne Mannsverk fikser bare ett mål i dag. Er toppskårer med 10 mål. Bytte med Nils Christian Utsi. Nå er det veldig ungt laget fra Dalen som er inne på banen. Samt et tredje bytte hvor han gjør om Ayala får sin ønska spissplass. Jeg tror ikke hvem var den tredje som gikk ut. Sten Arne og Erik Sande og Marius Ernst. Ja, da har vi alle tre. Kommer en god crosspassning, men det er litt viktig, synes jeg, av Dalen i en sånn her kamp å holde nullen. Altså, du skal ikke slippe deg nedpå og så la Hammerfest komme til skåringen. Akkurat der kom det. Og det var akkurat det, og det var Marius Kivijärvi som hadde et lurt løp. Han startet først for å komme foran stopperen, og så vender han tilbake og ser at passningen går over og tar bueløpet og header den i lengste hjørnet. Målforskjellen kan bli viktig i denne divisjonen, så det skal man absolutt ikke kimse av. Nei, stillingen er 4-1, og vi har spilt i hvor lenge, Geir Roger? 39 minutter, 6 minutter igjen. Pluss tillegg. Etter 39 minutter produserer Hammerfest til 4-1 ved Marius Kivijärvi. Litt dårlig touch av Nils Christian Utsi som kommer inn. Han er det som svenskene kaller for en lirare, altså en ekstrem tekniker med stor fart i beina, stor frekvens i beina, så han kan ta ut hvem som helst, men av og til blir det litt for mye going, og han kommer litt for nært spilleren før han enten avslutter eller spiller videre. Her kommer Hammerfest fremover, legg inn foran mål, men Haagensen, han er sikker å rydde opp. Joakim Edli tar ansvar her, sånn vender bollen bra. Tom Helge slår en nydelig stikker gjennom, men Daniel Reginiussen blir litt for sen. Han er offside. Hillestrøm, han er oppe med flagget, og vi får stole på at det er korrekt når han er oppe. Han er på linja. Majala slipper bollen. Litt dårlig passning av Majala. Kanskje han er litt kald, han har jo stått og frøsse mellom stengene der nok så lenge nå, så han har kommet inn og fått sånn karev innbytterpuls, regner jeg med. Dårlig passning av Tom Helge som gjør at Hammerfest vinner ballen og kommer fremover. Men Hammerfest er egentlig ikke farlig, altså det mangler nok så mye på så blir det. En touchspill, og Daniel prøver å legge tilbake, men passningen stopper litt grann opp. Hvis du skal plukke ut en Dalen-gutt i dag, hvem blir det, Geir Roger? Hvem vil du ha gitt din stemme til? Jeg ville nok ha gitt min stemme til han Erik Sander Kristoffersen, tror jeg. Han har gjort
gjort mye bra. Fossmo har også hatt en OK kamp uten at de har, uten at Tverland har vært presset for mye bak, så har han vært godt med i det offensive spillet innimellom. Vet ikke hva du mener. Ja, jeg synes at du er en fotballklok herre, og jeg hadde også Erik Sande som Dalen-gutten her gangen, og ikke minst fordi han har to skåringer, og så har han også en assist, et glimrende legg, så jeg synes at det er velfortjent. Ja. Daniel Reginusen har heller ikke gjort seg bort. Han har vært involvert i stort sett alle sjansene vi har hatt. Ja. Prøv her. Oh. Der er det straffespark. Jeg tror det blir bare frispark. Okay, så det starter nok på yttersiden, men så sånn sett er nok dommeren har han nok sitt på det tørre. Det er ikke Daniel Reginusen er en utrolig frisparkskytter, men han må ha den sånn at det passer med venstrefoten. Det må passe med foten. Tom Helge er heller ikke borte vekk når det kommer til. Nei, men det har litt lett for at det går over målet med han, Tom Helge, på de der. Mens, ja, han har fått litt mer tang da foran de siste ja, du mener det at han trekker litt på. Ja, han trekker forover ryggsekken. Ja. Ja, ja, det var som spådd. Det gikk litt over, men det var et godt forsøk. Og, vi skal ikke rakke ned på det der. Du følger jo litt med her, sånn, denne tredje divisjonen, hvor hovedlaget til Hammerfest er. Tror du at Hammerfest berger seg i år? Det ser jo ikke veldig bra ut, og så virker det som stemningen er dårlig, og det er et veldig dårlig tegn, synes jeg. De har vel enda ikke vunnet på hjemmebane? Nei, de har ikke vunnet på hjemmebane, men de har til gjengjeld noen sterke borteseier. Men det med stemningen, tror jeg, er egentlig, den har kommet seg litt, for at de har fått litt orden nå i forhold til det her samarbeidet med Hifstein, og det virker litt mer positivt i Hammerfest. Vi var der i går og spilte guttekamp, og det virker som at det er bedre stemning. Ja, det er jo veldig bra. Men faren er jo det at det, uansett så er det lag fra Finnmark som kommer til oss og går ned fra divisjonen, og hvis Dalen skulle komme opp, så hadde det jo vært veldig artig om både Alta IF og Bull hadde blitt inn divisjonen, at vi hadde fått noen skikkelige lokaldarby. Absolutt, det er jo sånne kamper som er artig. Det er mye artigere å spille lokaldarby enn det er å spille på Alfheim. Men du er jo sterkt involvert i fotballgruppa. Blir vi å forsøke oss å hente hjem de spillerne som vi har gitt til, eller som har gått til Alta IF for denne sesongen? Det tror jeg jo avhenger mye av hvordan det går med Alta IF og hvordan det går med de spillerne i... vet du, det er jo en del av de spillerne som vi har mistet til Alta IF som lukter litt på A-lagsdalen og ønsker å komme seg inn der, men hvor nært de er, det skal ikke jeg si noe om. Nei, det her er jo muligheter, og det er klart at vi ser jo det jobben som Bjørnevatn har gjort i år, tilsier at det skal være fullt mulig å heve seg såpass mye at du berger deg i tredje divisjon. Ja. Men vi nærmer oss med stormskritt slutt her, sånn, og jeg regner med at du tar avslutningen her, for at jeg har en jentekamp som starter klokka 9 som jeg skal lede. Og, den er helt grei, Arle Mjøen. Du skal ha takk for jobben, stødig kommentator, Arle Mjøen, god fotballfaglig kompetanse, og jeg håper at seerne har hatt en flott opplevelse med å høre på deg. Nå er vi 2 minutter på overtid. Det har vært
en del spillebytter og en, egentlig ikke veldig mye stopp i spillet, så det er nok ikke lenge igjen for Neida, det er kanskje vi får en scoring til. Og det var et fra 45 meter og den snik seg over tverrliggeren. Ja. Så det var godt sett av Tom Helge. Det var nesten litt sånn her Beckham over det. Helt klart at veteranen har målskårerinstinkt inne. Tom Helge har jo skårt en del mål opp igjennom. Det er ingen tvil om det. Han har aldri vært noe utpreget golgetter, men som midtbanespiller har han skårt brukbart med mål. Ja, bra Nils Kristian Utsi spiller opp. Og nå tror jeg dommeren ser på klokka snart. Kan ikke være lenge igjen. Det er... Der er det straffespark til Hammerfest på Romsdal, som har en dårlig avklaring først og prøver å rette opp i den med å følge Hammerfest-spillet. Fikk han kort? Han fikk, fikk gult kort. Da er det klart det spiller nummer 32, det er Marius Kivjärvi som gjør seg klar for å ta straffen. Og her er det uten press, og det er vel nok så garantert at det her er scoring. Og Panu Romsdal redder straffen, men Kivjärvi setter returen i mål. Ja, vi er ikke kjapp nok, og det er forferdelig surt for både keeper og det at når man først redder, at man ikke klarer å rødde unna. Da er det altså 4-2, og vi er langt på overtid. Da er kampen over, og jeg takker for meg, og Geir Roger tar dere med på avslutningen. Vi takker Jarle Grøen for innsatsen. Han har mange jern i ilden, så nå har han jentekamp på kunstgresset som starter klokka 9. Vi takker alle seerne for at dere har vært med oss. Tverrdalen 4. Hammerfest, Hivstein 2. Neste hjemmekamp for Tverrdalen er neste onsdag, 24. juni. Skikkelig knokkelkamp på lokaldarby mot Rassbotten. Den streames ikke, så vi oppfordrer alle på det sterkeste til å komme hit i dalen og se kamp. Da takker vi for oss, og på gjensyn.